men så må jeg bare si at du kan høre sånn lyder av folk som bygger her noe. Det er noen som holder på å bygge et rom. Så du kan høre litt lyder fra masse sånn der verktøy og sånt. Så unnskyld for det, men det var bare sånn det ble. Hallo alle sammen, velkommen til en ny video. I dag er det fredag, og jeg fikk ut til å legge ut en ny video. I dag skal vi ha 5 ting du kan gjøre når du kjeder deg. Nummer 1, det er å gå rundt på rommet ditt og ikke gjøre noen ting. Du må kaste noe i bakken fordi du er sur. Fordi du kjeder deg og du ikke har noe å gjøre. Eller bare sånn. Nummer 3, det er å sitte nede og ikke gjøre noen ting. Det er det kjedeligste som finnes. En flaske i veggene. Vi skal ha den 5. tingen, men vi tar den i morgen, for nå er klokka 21:05, så jeg burde egentlig bare hvile meg litt, og så ses vi i morgen. Og da er det dagen etterpå. Nå er klokka 10:10, og den var 21:05, når jeg sånn. Og nummer 5 av 5 ting du kan gjøre i når du kjeder deg, det er å kaste et Donald-blad vekk. Eller et blad. Så skal jeg kose meg med Bruce. Ha det!